1-0 til England etter et perlemål av et frispark fra Trippier. Geir, hvordan oppsummerer du første gang? Litt klassisk England I dette VM-et med en dødball, selvfølgelig. Ja. Så der det jo bra. En kjempestart, selvfølgelig, da, for England med tidlig mål på den måten. Derfra ut så det jo lett å si det nå at de virker å kontrollere dette her greit. De ser jo stabile ut, synes jeg. Jeg hadde kanskje ventet enda giftigere I Kroatia. Modric, Rakitic våkna så vidt kanskje helt på slutten, men ikke egentlig ordentlig. Kanskje de slitne. Kanskje presset også går til huet på Kroatia. Det ikke over, men England har startet veldig bra. Ja, de har spilt en del lengre kamper også enn England har, som vant over Sverige. Hva tenker du, Svein-Erik? Nei, det vanskelig å være uenig I det Geir sier. Jeg helt enig med han, og fra et dommerperspektiv da, som vanlig, så jeg veldig glad for at det frisparket som førte til scoring var korrekt. Det hadde vært veldig kjedelig for både FIFA og Jeanette og ikke minst dommerfamilien hvis det frisparket var feil. Men den første nøkkelsituasjonen I kampen, frispark utenfor med så god lag, så må du påregne mål, og det ble det jo. Og det var et korrekt frispark, og det var veldig bra. Jeg ser helt enig I oppsummeringen til Geir, og det klart at jeg tippet før kampen, for første gang, jeg pleier jo ikke å tippe, men jeg tippet I hvert fall før kampen nå, at England, jeg tror England vinner, og jeg synes de kontrollerer det bra, men det lenge igjen, og presset vil nok ikke bli noe mindre andre omgang på noen av aktørene. Så har jo ikke dommer vært sånn veldig tilstedeværende. Du liker jo dommere som holder seg litt anonyme, Svein-Erik. Ja, jeg synes jo han har vært veldig rolig, som jeg sa før kampen. Han kommer til å være den roligste av alle, og han veldig preventiv og flink, og han lar ikke noe utarte seg. Noen taklinger kan du sikkert diskutere om skulle være gult eller ikke gult, men vi snakker om en semifinal I VM, og jeg har ikke sett spillerne rope noe særlig gule kort, så da tror jeg det har vært en veldig god første omgang. Happy spillere, happy dommer. Geir, du nevnte det, som du sa, at England kontrollerer kampen og får et tidlig mål. Hva gjør det med det mentale for de engelske spillerne? Tidlig mål jo alltid bra. Tidlig mål for Kroatia hadde blitt en helt annen kamp, for å si det sånn. Så okay, det klart, hvordan da? Jeg innbiller meg at et kroatisk lag gode til å ri på en ledelse. Det litt sånn stereotypisk, da, men det jo litt det. Altså, bruke litt tid og drive med litt diverse triks og sånt. Det kanskje ikke en første omgang, men utover en annen omgang så kunne det lett blitt noe. Det kommer England sikkert til å gjøre også, hvis de leder også her. Så. Vi ser jo et England som på hugget, som prøver å gå etter mål. Vi ser en Stirling som løper som et godstog der ute. Han har fått mye kritikk, men han strekker jo feltet ganske bra. Ja, men så ligger vel England litt lavere også. Så de ligger der, og så kommer... Så får de ballen, og så det å slenge det oppover, da. Så har de et hurtigtog der fremme som løper fra de bak når han får litt tid. Så det jo et effektivt våpen. En av de tingene som har vært England sin hemsko I mange år jo nettopp straffekonkurranse. Vi nødt til å snakke litt om straffekonkurranse, men vi har kanskje verdens største ekspert på tema her I studio. I teorien. I teorien, ja. Ikke I å ta straffekonk. Du ganske god, Geir. Du god I å ta straffekonk? Jeg tror jeg bedre I teorien. Bedre I teorien, ja. Veldig bra. For første gang så vant England en straffesparkkonkurranse I et VM. Det gjorde de mot Colombia. Det har vært en lang prosess for å få til nettopp en seier I en straffekonkurranse. Mm. Den prosessen, den kan vi nesten si startet I 1996 da Gareth Southgate bomma mot Tyskland. Går det an å si det? Ja, på et vis det I hvert fall lett å trekke linja tilbake dit. Så det klart det veldig spesielt med Southgate som trener for det laget som klarer å bryte denne the curse som de snakker om I England. Altså det har vært et vanvittig traume for engelskmennene. Altså det de har ikke vunnet en straffekonk heller siden 96, for de vant jo faktisk en straffekonk I 96 I kvartfinalen. Det kjipe var bare at så kom de til semifinalen og der tapte de på straffer. Så det hjalp ikke så veldig. Så det begynner å bli veldig mange år siden. Så det jo en hel generasjon med engelskmenn som ikke vet hvordan det at England vinner I straffekonk. Ja, det med at de blir fortalt, men de har vel en innstilling fra barnsbena fra 12-13 år. England vinner ikke straffekonk, sånn det bare. Ja, det virker jo litt sånn. Så det at de nå kommer en straffekonk og vinner en vanvittig svær sak. Det som interessant da, synes jeg, det at denne gangen så har de ikke overlatt dette til tilfellighetene, for det har de tidligere. Så tidligere så har de ikke preppet det noe særlig, De har gjort sånn som de fleste egentlig. De har prøvd å ikke tenke så mye på det. Og det kan jo hjelpe I forhold til å føle seg ålreit der og da. Men når du kommer I en straffekonk, så det greit å ha gått litt gjennom det. England startet og forberedte dette her godt før jul. Da letet de opp alt som var av forskning på dette området. De gjorde egne videoanalyser. De hadde 5-6 personer som de hadde på full tid, som jobbet kun med å forberede dette laget på straffer.
Så begynte de å samles ute på våren da, med dette laget. De hadde samlinger med støtteapparatet, med trenere. De hadde workshops med spillerne, der de gikk gjennom alt som kunne tenkes å skje i denne eventen. Og så begynte de å trene på det. Og komme opp med smarte ting. Så jeg ser på det de har gjort og tenker at dette er litt sånn neste generasjons straffesparkforberedelse. For det de gjør er jo litt som vi snakket om før kampen nå. Altså de tar tak i også det psykologiske, som vi vet jo selvfølgelig er nøkkelen i straffekonk. Og så er det jo, du har nevnt tidligere også, kjennetegn ved hvordan de går opp for å ta straffen. Altså noen smiler, noen går litt krye. Men det som har særtegnet hos England har vært at de har vært veldig raske til å ta straffene sine. Kan du fortelle litt om hvor kjapt har det gått fra fløyta blåser til de tar straffene sine? Ja, altså, det er noe som er veldig lett å måle. Altså, hvor rask er man til å reagere på dommeren fløyte? Og de fleste spillere er jo ganske raske. De orker ikke å stå rolig og vente på at dommeren skal komme i gang. Så de pelmer løs på ballen med en gang de får muligheten. Men engelskmenn er i særklasse. Altså i historien så bruker engelskmennene ca. 0,3 sekunder på å reagere på dommerens fløyte. Det er ikke så mye. Usain Bolt bruker 0,17. Ja, så de er nesten der. Og nesten verdens raskeste menn, går det an å si det. Men det som er litt kult nå, da, at dette er en av de tingene som de ordentlig har tatt tak i. Så det har de snakket mye om i media, og at dette med tid, det har vi nå gjort noe med, og det kan du jo se. Og så kan du si, er det noen poeng å være rask? Nei, å ikke være rask, altså å ta tid. Ikke i seg selv, men det som er poenget her, det er også å ta kontroll over situasjonen. Og det gjør de engelske spillerne nå i mye større grad enn før. Et annet element ved straffespark og straffekonk har jo vært streken og keeper. Altså, keeper skal jo etter reglene holde seg på streken frem til ballen blir slått. Som vi for eksempel så i Kroatia, Danmark, så er det noen som kanskje tolker reglene litt annerledes enn det man skal, Svein-Erik. Hva er det som skjer her? Nei, altså, hvis vi tar Danmark-Kroatia, da, som det ble mye fokus på det rundt, naturlig nok, for det var det grunn til å sette fokus på også, fordi at både det straffesparket på overtid som Modric bommer på, og også ja, i hvert fall 9 av 10 straffespark i selve straffesparkkonkurransen, så er det ikke noe tvil om at keeperen går for tidlig. Og regelverket er jo klokkeklart der, altså hvis keeperen beveger seg ut fra linja før spark er tatt, så er det en ny straffespark og gult kort til keeperen. Det sier regelverket. Men så hadde vi også en straffesparkkonkurranse mellom Kroatia og Russland i kvartfinalen. Og det er klart at der også ser jeg på Twitter at det er mange som sier nei, men keeperen gikk for tidlig, og jeg tror ikke vi skal være så firkantet. Altså, keeperen, regelverket er klokkeklart, men at keeperen tar ett skritt før straffeskytteren skyter, det tror jeg vi skal leve med. Vi må også ha litt skjønn inn i bildet her, så må vi ta alle straffespark på nytt. Og så sier liksom de såkalte nettekspertene at nei, men det er jo bare å gi keeperen gult og noen straffe, så gir de seg etter hvert. Men jeg skal like å se reaksjonene til danskene, for eksempel. Hvis straffesparket til Modric hadde blitt nei, nå sier jeg feil. Jeg skulle ha likt å sett jo, det blir riktig det. Hvis straffesparket til Modric skulle ta på nytt, ja. Hvis Modric skulle ha tatt straffesparket på nytt, og da han hadde skåret og sendt Danmark ut før straffesparkkonkurransen, så skal jeg like å sette reaksjonen i de danske medier. Selv med regelverket i hold, så hadde Pitana fra Argentina som dømte naturligvis hatt ikke hatt noe å frykte hjemmelmessig. Men igjen, det er svart og hvitt den streka, men likevel litt skjønn tror jeg vi må ha. Men det er klart at i Kroatia og Danmark så er det jo utvilsomt at keeperen gikk for tidlig og at man burde ha tatt straffesparkene på nytt. Men når det gjelder Kroatia og Russland så synes jeg at dommeren var veldig, veldig flink. Han var veldig preventiv. Han snakket med begge keeperne god tid, og han brukte lang tid faktisk. Ref tid. Da hadde jo ikke begynt. Men han brukte veldig lang tid på å snakke med keeperne før straffesparkkonkurransen begynte. Og hvis man sammenligner straffesparkkonkurransen mellom Danmark og Kroatia og Kroatia og Russland, så var det klasseforskjell. England drar hjem som vinnere uansett. Altså, de har kommet seg til semifinalen uansett. De har ikke vært så langt siden 1990. Presset er borte nå. Er det ikke det, Geir? Presset er ikke borte. Det er fortsatt VM-semifinalen det dreier seg om dette her. Så det er klart, det er en utrolig viktig kamp for alle involverte. Men det er ikke det der overnaturlig høye presse som kanskje har preget tidligere engelske landslag, der VM-gull omtrent er innkassert før turneringen har startet. Her er det et ungt lag som startet med helt andre forventninger, en helt annen standard å strekke seg etter, som selvfølgelig har ført til litt lavere skuldre, pluss at de er unge og sultne og ganske fryktløse i en del sammenhenger, igjen sammenlignet med tidligere engelske generasjoner. Og så er det noe med det at, som du snakket om i sted også, det i forhold til å frykte og gjøre feil og prestere etter det.
fremfor å glede seg over å gjøre noe riktig og så prestere etter det, vil vi kanskje ha noe å si nå I andre omgang for England. Ja, det klart det å ha en sånn offensiv mentalitet der du har masse å vinne, ikke så mye å tape, for det kjennetegner nok laget der det nå, det klart det en, det en kjempefordel, det vil de profitere på. Og så det vel noe med det at det å gå videre med å slå Colombia på straffekonk, hvis de går videre nå fra semifinalen her på å slå straffekonk, kan vi legge hele det spøkelset totalt dødt da? Nesten altså, du kan det, men det som enda mer interessant tenker jeg, det hva hvis det skulle bli straffer nå og de taper, det fortsatt et spøkelse da? Og da jeg snakket med enkelte kollegaer og venner I England om akkurat det, og de sier nei, spøkelset nå begravd. Og grunnen til det, det at Southgate har, og hele da engelske staben, litt som jeg snakket om, de har tatt tak I dette her så kraftig og ettertrykkelig. Altså de har, mantra deres har vært own the penalty shootout, altså ei hele denne venten. Og det gjør de, så de tar ansvar, de tar kontroll, de gjør alle de tingene som profesjonelt rett å gjøre, og så får på en måte resultatet komme som en konsekvens av det. Mm. Så det folk sier det at selv om det skulle bli tap her nå, så vil Southgate si, vi tapte, her var det vi gjorde feil, de og de tingene, sånn og sånn og sånn, ikke penalties is a lottery. Og det en helt annen inngang til det, og det virker nå også befolkningen I England å respektere på en helt annen måte. Så det spennende, synes jeg. Hvordan det for dommeren å være med på en straffekonkurranse? Det et større press på dommeren I en sann situasjon fremfor andre situasjoner? Nei, som dommer, hvis du har vært igjennom 90 hektiske minutter og så ekstraomgangene, så kan du så, I utgangspunktet som dommer da, puste litt lettet ut. Jeg sier det sånn litt lettet ut. Da det I hvert fall ikke så mange avgjørelser å ta, bortsett fra det vi snakket om I stad. Som alle vet, den ene assistentdommeren står I midtsirkelen og med å sørge for at det går riktig for seg, at rett person går frem. Når han skal ta straffespark, så har du en assistentdommer som rett og slett måldommer, og så har du dommeren som inntar dommerens posisjon på straffespark. Og det klart at assistentdommeren har kun en eneste oppgave under en straffesparkkonkurranse I VM. Før så måtte han sjekke om ballen inne, det trenger han ikke lenger, for det mållinjeteknologi også på straffesparkkonkurransen. Men han har kun en plikt, og det å gi dommeren beskjed på øret hvis keeperen går for tidlig. Og likevel, hvis dommeren da får den beskjeden på øret, så det fortsatt dommeren som bestemmer om han skal lytte til assistentdommerens råd, eller man skal stole på seg selv. Det jo alltid sånn at alle innspill dommeren får bare anbefalinger, uansett om det fra fjerde dommer eller måldommer, som ikke her, men som I Champions League, eller assistentdommer, eller noe som var, så det kun en anbefaling. Det dommeren som til syvende og sist bestemmer. Men det klart at det skulle vært interessant å vite hvordan kommunikasjonen var mellom de argentinske dommerne under Danmark, Kroatia. Og jeg ganske sikker på at FIFA kommer til å komme ut med noen generelle betraktninger, I hvert fall etter VM. Men hvis dommeren har klart seg så bra, så han har kommet seg gjennom 90 minutter og en ekstra gang uten noen husker ham, så bør man strengt tatt også klare straffesparkkonkurransen. Nå vi straks I gang med andre omgang her. Geir, skal spørre deg helt på tampen. Hva det på en måte England må forberede seg mentalt på nå for å klare å beholde ledelsen? Det jeg tipper de gjør, det at de fokuserer steinhardt på jobben. Altså, ikke tenk på resultat, ikke sånne typer ting, men hva jobben som skal gjøres? Hva planen vår? Hva gameplan? Og knallhardt fokus på de prosessene som skal til for å løse det, de arbeidsoppgavene som man har opptatt av, det jo sånne ting som England kjennetegner seg nå. Og hvis det blir straffekonk, så vinner? Jeg tror jo på England da, men det skal sies, Kroatia har to seire I ryggsekken fra før, og kommer selvfølgelig høye på det inn I en straffekonk de også. Så får vi se om England vinner til ordinær tid, vinner på straffekonk, eller om Kroatia tar det. Vi I hvert fall tilbake etter kampen, enten det blir straffekonk eller nei.